Velkommen hit til torsdag kveld fra Las Vegas. Ja, nå heter det jo torsdag kveld, men det jo dagsvis ute, men det litt på grunn av tidsforskjellen mellom Norge og Las Vegas. Uansett, vi har to herlige gjester med oss i kveld. Ta vel imot Petter Northug og Markus Helner. Oh, takk, det hyggelig å være. Takk for det. Ja, jeg skjønner at ikke du ler, Markus, men det det et uttrykk som vi har blitt ganske kjent for i Norge. Ok. Det roligt, eller? Ja. Ja, det funker. Ja. I skiløypa så jo dere bittre rivaler, men dere reiser jo også mye sammen. Det sånn at dere blir litt kompiser sånn utenfor sportsaktiviteter? Ja, utenfor skiløypa så Markus blitt super kompiser, veldig gode venner. Ja. Ja, det riktigt. Riktig roligt. Men Petter, når du skulle tape knepent mot Helner på målstreken, går ikke det litt utover vennskapet? Jo, klart det kjipt å tape, men jeg unner jo Markus å vinne med meg. Så hvis jeg taper, så har jeg alltid sett dritfri en dame jeg kan trøste meg til. Men så Markus han har ikke klart å skaffe seg en dritfri en dame, så det er jo verst for han. Ja. Jeg unner jo Petter å vinne også, for at når jeg förlorar så kan jeg alltid gå på stan og plocka mig vilken tjej jeg vil ha da, som kan trøste mig. Men Petter har ju alltid samma tråkiga tjej. Dette her vittner jo om virkelig stor sport som... Är det sånn at dere nærmest beundrer hverandre, eller? Ja, det er jo herlig å se at en fyr som kanskje ikke er den skarpeste kniven i skuffa, som Markus, at han liksom klarer å fly alene til skiren og møte opp til rett tid, og... Ja, jeg tykker det er kul at Petter ikke tar så hårt på den norske jantelagen. Han tørs være litt kaksig og cool, og ja, han kan jo være riktigt jævla odrægelig, faktisk. Ja, det er jo begynningsverdig da, at Markus fortsatt gidder å konkurrere mot meg, når jeg visst gang på gang at han ikke er kjapt nok for meg. Var det kjapt nok for deg? Herlig brødre-kjærlighet i studio, litt vennskapelig... Rask nok? Var det kjapt nok, eller? Faen! Da tenker jeg vi avslutter her fra torsdag kveld fra Las Vegas. Vi har møtt to kompiser som rivaler i skiløypa, men veldig gode venner på privaten. Vi ses neste uke på gjensyn.